Jo, hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så skal vi fortsette på Stabæk-karrieren i England, ok? Og vi skal se om vi klarer å utfordre i championship, rett og slett. Så hvis dere er klare for denne episoden her, klikk en like, abonner om dere ikke har gjort det. Så kan vi rett og slett bare hoppe i videoen. Kjør! Nå har vi kommet med en nytt design på fl.no. Så hvis du er keen på noen sykt fete gensere eller en ny sinnssykt rå cap, så er det bare å sjekke ut fl.no eller gå på linken som står i beskrivelsen. Så setter jeg veldig stor pris på all støtte jeg får. Det støtter meg, og du får noe sjukt råe klær, ok? Det er bra kvalitet, liksom. Så vær så snill og sjekk ut det hvis du har lyst på det. Så kan vi rett og slett bare hoppe i videoen. Og tusen takk for støtten. Her er vi inne, vet du. Stabæk-laget vårt. Fy søren meg. Vi kjøpte Braut. My man Tjåland, han måtte vi bare hente som backup striker, da. Vi har fortsatt hvor mange nordmenn har vi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 nordmenn har vi. Det er ikke så halvgærlig, da. Jeg har lyst til å alltid ha en del nordmenn her. Om det lar seg gjøre, det vet jeg ikke, men. Vi er i hvert fall på deadline day, og vi har null spenn igjen, tror jeg nå. Men jeg tror ikke vi skal gjøre noe mer signering. Altså, vi har fått inn en del spillere, så jeg tror vi er good, ja. Så kommer det bud på Cornelius Hansen, som er backup-vingen vår, da, men jeg har ikke lyst. Pablo Mari! Så kommer de og byr Pablo Mari. Helna! Det er ikke noe Pablo Mari her. Men vi må huske at jeg er ikke PL engang igjen nå. Jeg er fortsatt i championship, så det laget her får gro en sesong, og så får vi satse på at vi er klare, liksom. Vi ligger på 7. plass etter 6 kamper i Eliteserien, holdt jeg på å si. I championship, da. Vi kan henge med i toppen. Jeg vet ikke helt med å tro på at vi rykker opp, men vi får bare gå for det, liksom. Nå skal jeg møte Middlesbrough. Hvorfor er spissen min på landslagsoppdrag når det er sesong her? Hei! Jeg kan jo ikke ha spissen min på landslagsoppdrag når vi har matcher å vinne her. Hva er det for da? 2-2. Hvem startet på spiss her da? Asemi. Ja, nå er han tilbake heldigvis da, når vi møter Preston. Alle spiller 5 bak i championship da, men det klarer vi å vinne mot, vet du. 1-0 seier, deilig. Ja, vi får bare hoppe ut i championship-sesongen da. Det er jo masse matcher hele tiden her, og og Millwall hjemme, 5 bak season på alle vi møter. Braff med 2 forhåndssignering. 5 bak på Sheffield også. Hvor er Sander Berge da? Sander Berge carrier jo Sheffield på ekte. Oi, 2-1 seier. Braff med 2 igjen jo. Hva må jeg si inn? Kanskje i fremtiden, Berge. Kanskje jeg ser deg på laget mitt i fremtiden her. Vi møter Luton Town borte da. Det er bare 5 bak jo i championship. Det er helt vilt. 2-0 seier. Fabri og Braff. Norwich, der vinner vi ikke, vet du. 2-1 seier. Skal vi vinne hver match her, eller? Stabæk clear. Ok, Burn. Vår tidligere erkerival. Vi møter Burnley her nå. Vær så stille og slå Burnley, ja. 0-0, selvfølgelig. Rats. Managerpris. Oi. Dette kan jeg. Vi må øke lønna til noen av her, altså. De tjener jo ikke penger her. Nå møter vi Sheffield igjen, jo. Hæ? Spilte ikke vi nettopp mot de, ja? Sverige, vi spilte nettopp mot de, og så møter vi dem igjen. 1-0 seier. Ottesen, klasse. Så møter vi Birmingham, da. De har ikke Chong, da, så da forventer jeg at vi vinner, egentlig. Selv om de spiller 5 bak. 2-2, da. Bra for Cabri er eneste som gjør noe her. Så blir Heggheim skadet. What? 3 måneder på Henrik Heggheim. Det trengte ikke vi nå. Kapteinen vår er skadet. Ja, da får vi se hvem som starter på stopper i stedet for Heggheim her, da. Vi vinner 2-0, da. Holden med dobbelt. Piggy startet. Han var jo kaptein tidligere, så det går fint, da. Nå har vi Carabao Cup, og så møter vi Fulham igjen. Jeg har lyst til å komme meg litt videre i Carabao Cup her. Tape 5-0. Nå møter vi Ipswich Town, da. Det er 5 bak på alle lagene her. Det er faktisk helt vilt å se på. 1-0 seier. Ramos, da. 3-3 fullført. Og så blir den rød. Krysset ut, liksom. Nå skal jeg gå ut i match mot Derby County, som ikke spiller 5 bak. Og vi vinner. Så får vi rødt kort i tillegg. Så møter vi West Brom med rødt kort og skade på halve laget vårt her. Det her går jo bare... Ja, seier. Vi kommer jo til å rykke opp direkte back-to-back-to-back-to-back-to-back-to-back. Vi leder jo forbannet tabellen. Kan vi vinne her Bolton, ja? Ja, vi spiller uavgjort mot Bolton, da. Men vi har mye suspensjoner og skader her nå, så nå må vi slappe av litt her. Nå skal jeg møte Reading, eller Reading, da. Jeg hater jo Reading, fordi at jeg leser veldig sjeldent. Men seier er 3 poeng. 2-2. Nå begynner uavgjorten å komme på rekordet her. Hva er det her for noe? Gent. Vi har meg som manager. I would never downgrade, ass. Hæ? Swansea. 2-1 seier. Vakkert er det. Og så møter vi Watford, da, som leder lenge, men nå er de på 5. plass her. Ok, det er mulig. De er i en dårlig periode, men de har Joshua King på topp. Og det er en trussel, da. Det er en sinnssyk trussel. 3-1 seier. Raspadori spiller i Watford. Han bomma straffe. Han legger inn søknad om at jeg skal hente den allerede her, jo. Og så er det Odin Holm, som er toppskoreren vår, da, med 12 mål. Ok, Bristol. De spiller faktisk 3 bak. Det respekterer jeg. Selv om det nesten er det samme som 5, men det er ikke 5, da. Det er 3. 1-0 seier. Ok, vi rykker opp. Vi har basically rykket
dekket opp alt. Ja, så møter vi Reading igjen. Er det surr i hvordan matchene blir satt opp? Jeg føler jeg spiller mot det samme laget hele tiden. 1-0 seier. Vi har rykket opp. West Brom. Nei. Hæ? Wow. Vi kan ikke dra tape mot West Brom. West Brom er på 21. plass, og vi tappte hjemme mot det. Frisk og fin. Deilig. Heggheim er klar. Så møter vi Stoke da. De er på andre plass. Hvis vi vinner her, så rykker vi opp. Da kan vi begynne å feire opprykk alt, liksom. 1-1 da. Røyker jeg ut av Carabao Cup. Jeg må begynne å følge med hvilken match det er vi spiller, ass. Blackburn har ikke noe Gamst Pedersen lenger, så vi burde vinne her nå. 2-2. Nå er det mye uavgjort her, det liker jeg ikke. Ok, Bristol, de spiller tre bak. Vi må begynne å plukke tre poenger igjen. Der ja, vakkert. Nå begynner FA-cupen. FA-cupen. Vi må komme langt i FA-cup. Vi må det. Vi er rett og slett avhengig av å vinne mot Exe. Nei. Ja, da får vi ta returoppgjøret her da, siden vi ikke klarte å vinne forrige gang her. Der ja, videre i FA Cup. Så vidt. Peterborough. Brø. De rykket opp sammen med oss. Så her er det, håp da. Nei. Men hvorfor klarer ikke jeg å slå et lag som rykket opp sammen med oss her? Peterborough. Jeg er jo i januar, hvorfor har ikke dere sagt ifra? Jeg driver jo forbud på her, men jeg har jo ikke penger da, så det har ikke noe å si, for jeg får ikke gjort noe uansett. Nå møter jeg Cardiff borte. 1-1. Så møter vi Leicester i FA Cupen. Kan ikke jeg få enkel reise i FA Cupen da? Jeg får aldri det. Så taper vi. Nå blir styret i hvert fall forbanna. Nå skal jeg møte Preston som spiller fem bak, og de draktene de hadde der var veldig forstyrrende for øya å se på. Er det bare meg, eller? De draktene der var veldig forstyrrende å se på. 2-0 seier. Opprykk det. Ja, nå er det deadline day, men jeg har ikke penger. Det er no way at vi får til noe, ass. Sjekk, jeg leder tabellen da. 5 poeng foran. Laget vårt er jo stacked. Carvalho er 83 rate. Cabri 79. Vi er jo søren meg klare for PL jo, hvis vi rykker opp her. Så møter vi 5 bak Middlesbrough. 3-1 seier. Cabri med 2. Det er så mange lag i England som slutter på brø. Brø. Det er Bolton, jo. De var gode, ass, en gang i tida. Men ikke... Ja, 1-0. Braff. Chorland får jo spille litt her, da. Han blir byttet på med hver match, ser du sånn. 64 rate av Chorland nå, med 5-star weak foot. Derby County. Er det Ravel Morrison på cammen der? Den største talentet noen gang som har vært i United. Chorland får seg gold! Det er klasse. Vi leker oss i championship. 2-2. Jeg skulle aldri sagt at vi... Så skårer O'Hare. Det er helt sykt hvor fort spillerne gror, ass. Så møter vi tredjeplass QPR nå. Hvis vi vinner den her, så har vi basic. Da har vi nesten sikret oss, selv om det er 11 matcher igjen her. 3-1. Ja, vi vant. Vi er 9 poeng foran, med 10 kamper igjen. Vi er bylt annerledes. Så kommer Burnley og bare ødelegger drømmen vår nå. 100% sikkert. Se nå. Nå taper vi, eller uavgjort. Eller seier. Burnley mødded. Aziz med 2 goals. What? Ford er på 6. plass. Norwich er på 10. plass. Skal jeg virkelig rykke opp til Premier League sammen med Sheffield og Middlesbrough, eller QPR? Først må vi slå Norwich. Oi! 2-0. Sjekk her, ja. Sikret landslagsplass for Eskil Mo, Cornelius Hansen, Pereira, Heggheim og Ottesen. Bare hyggelig, ass. Sikret landslagsplasser left, right and center her. Cabri har kommet seg opp på toppscorer-greia her. Holm har slukna litt her. Swansea! 2-1 seier. Vakkert. Jeg må finne noe nytt å si. En vakkert. Eller takk. Fint. Pent. Pent gjort. Vinner der. Dette er helt vilt, altså. Jeg skjønner ikke hvordan vi herjer så heftig. Altså, vi har 7 kamper igjen, og vi har 87 poeng. Vi har tapt 2 matcher. 12 uavgjort, 25 seire. Sikret oss førsteplass, basically, med masse kamper igjen her. Og så har vi halve laget på landslagsoppdrag, da. Midt i sesongen her. Hvordan kan jeg ha match når hele laget mitt er på landslaget? Vi får se hvordan det går uten spillere, da. Taper vi 2-1 på grunn av det. Så får vi rødt kort på Braff i tillegg. Nå er de tilbake, ok. Jeg skjønner ingenting, ja. Nå skal jeg spille mot Luton Town. Uten Braff, men vi har jo Cornelius Hansen som kan komme inn der da, så det er jo ikke helt krise. 4-2 seier. Leo Gjelde spilte venstreving. Det er så mye rart som skjer når man simulerer, ass. Midtstopperen Leo Gjelde på venstrevingen. 5 kamper igjen av sesongen, og vi har 10 poengs ledelse. Vi har vunnet i titteren alt hvis vi bare plukker 3 poeng her, sikkert. Og det gjør vi. Deilig. Vi overkjører alle laga. Sheffield United, 5 bak Rats. Så taper vi. McBurnie skårte mot meg i 2024. McBurnie. Jeg har lyst til å nå 100 poeng, hvertfall. Og det burde være mulig. Det er 3 kamper igjen, og vi må vinne 2 av dem for å få 100 poeng. Nei, vi må ha poeng i resten, vi. Ipswich, uavgjort eller seier. Tap. Vi tappte med 61% ball og flere skudd og sjanser og alt som er her. Åh, Wickham! Her er vi. 3-0 seier, da. Da har vi vunnet i titteren, tror jeg, i hvert fall. Ganske bankers. Det har vi, vet. Vi har 96... Altså, vi har 9 poeng foran, da, med 2 kamper igjen. Nei, Watford har en hengekamp, faktisk. Men vi er fortsatt safe. Ja, vi er safe. Det er Premier League på boysen. Det blir større med Premier League-ball på boysen etter back-to-back-to-back opprykk. Siste match, da, i liga til ligaen her. Birmingham. Vi vinner 2-1. Vakkert er det. Og vi vant med 99 poeng. Ok, vi kom bare 6 poeng foran, da, men det er jo
soleklar seier, spør du meg. Kabri ble toppskåreren vår. Jeg skal gå inn på stats og se. Toppskåreren vår ble Kabri med 23 mål. 3 målgivende. Han kan bli bedre der. Carvalho er carry. Det var det jeg så for meg før sesongen begynte. 19 mål og 14 assist. Odin, Thiago Holm med 16 mål og 6 assist. Jeg føler vi er klare for PL. Gutta har grodd bra, og det er liksom nærmere oss 80 på hele gjengen. Jeg er veldig spent på hvor mye penger vi får da. Så får jeg managerjobb hos Sheffield United. De rykka jo ikke opp engang, gjorde de det? Men jeg skal ikke stikke til noe Sheffield her. Stabæk, clear. De er i playoff, ja. Men jeg er fortsatt rett mann for jobben, mener styret her da. Jeg var ikke ned på rød manager rating nå, det var litt sykt. Jeg tror ikke jeg gidder å være med på preseason cup, ja. Hvor mye penger får vi? Nå er vi i Premier League her, by the way, ass. Back to back to back opprykk. Veldig realistisk, spør du meg. 33 mil! Eller 30 da, når jeg justerer litt her. Det er rått. Ja, men vi er i PL. Oh my days. Hva er det vi må gjøre her nå da? Vi må jo bruke de pengene da, på å gjøre noe her. Fordi vi kan ikke rykke ned igjen, liksom. De vil at jeg skal signere forsvarsspillere til Ungdomsakademiet hvert eneste år, og jeg skjønner det ikke. Hva skal vi med så mange forsvarsspillere? Men jeg ser jo det at Bekker, altså Venstrebekk, han har ikke, Pereira har skuffet meg litt. Jeg trodde han skulle bli litt bedre enn det han har blitt her. Pereira må vi kanskje oppgradere litt her. Kanskje en ny midtbane også, ass. Jeg tror kanskje vi må ha en ny midtbane. Hvis vi kjøper en god midtbane, bytter ut Aziz kanskje, så får vi Aziz på benk. Venstrebekk og SM. Skal vi bare holde oss til nordmenn, eller? Vi bare kjøper sånn Berge og Bjørkan, liksom. Jeg har lyst på Berge, da. Han er 26, men han er 80-rated, da, så han kan jo bli litt bedre. Jeg har faktisk veldig lyst på Berge. Denne spilleren er ikke til salg, ettersom klubben ikke har nok dekning på denne posisjonen. Ja, 16 mil for Bjørkan. Jeg er med. Boom. Bjørkan signert. Holder den norske kulturen i garderoben, tenker jeg er viktig her. Bjørkan, så får vi bud på Aziz på 20 mil. Jeg trenger den så lenge, så avslå. Ja, skal jeg få bud på hele laget mitt her nå, eller? Før jeg gjør noe mer her, så må jeg sjekke kontrakter, ass. Nå skal de ha mye lønn, ja. Når vi rykker opp til PL her. Hæ? Jeg må bare sikre meg gutta på monsterlønn her. Jeg har null spenn igjen. Etter å ha ordnet kontrakter, så har jeg ingenting igjen, ass. Jeg fikk bare signert Bjørkan. What? 62 mil for spissen vår. Hvis jeg får litt mer, så skal jeg fade meg vurdere det, ass. Det hadde vært huge. Og så begynner ligaen alt. Rekker aldri å gjøre tingene mine ferdige før ligaen begynner, ass. Vi taper jo mot West Ham. Laget vårt er ikke... Vi taper jo. Vi er ikke helt klare ennå. De holder seg til 68. Jeg kunne vært down, faktisk. Fordi at det er fetere å ha ekte spillere, spør du meg, da. De gikk med på 80. Ok. Kabri solgt. 67 mil i budsjettet. Ja, men nå må jeg ha spiss. Jeg må bare dobbeltsjekke hvor mye penger jeg har akkurat nå. 72 mil. 70 mil til spiss, og kanskje en midtbane. Men vi må ha spiss. Vi må egentlig ha spiss før Liverpool-matchen. Men jeg må jo speide på de, da. Men jeg rekker jo ikke å speide på de før match her. Men Liverpool, jeg hadde ikke slått Liverpool med spiss uansett, så jeg tenker vi bare kan bli ferdige med den matchen. Jeg vet at vi taper. Taper vi bare 2-1, da. Men vi må ha striker. Godt jobbet. Jeg må bare gå videre. Jeg må bare gjøre det, rett og slett. Vi kommer til å angre på at vi gjør det her, men ryker vi ut i Carabao. Ja, men jeg er jo møddet. Jeg må få speida på de for å ha sjans. Så er det deadline day. Jeg får ikke speida ferdig. Jeg må bare gå for noen. Vi har noen spisser her da, som har blitt speida på, men på meg nå så har jeg lyst til å prøve på en av de tre som er nederst her. Eva Nilsson, Nesjiri eller David. Nesjiri hadde vært rått, fordi han, for det første så har han hanekamp. For det andre så er det liksom ikke han man signerer til vanlig da. Det er ikke sikkert de har råd til en gang. 60 mil, så skal de ha 103. Ja, det her går ikke. Rats! Betenkningstid, ja liksom. Nå skal jeg prøve å hente Eva Nilsson her. Han har jeg råd til. 52 mil. Jeg må bare ha spiss. Jeg har ikke tid til å vente på noe betenkning. Ninger er på en Nesiri her. 24 år, 83 rate. Kan bøtte inn noen mål for oss i PL, han, tenker jeg da. Boom! Ja, men spiss. Eva Nilsson. Nå skal jeg vise dere at han her blir verdens beste striker. Har jeg råd til å kjøpe Sande Berge nå? Han er ikke til salgs enda, nei. Ok. Kan vi få unna den matchen her mot Chelsea da? Borte mot Chelsea i ligaen her. 1-1. Det er poeng. Vårt første Premier League poeng. Er Ryerson god, eller? Ok. Ja, men jeg bydde på Ryerson. Han er gar... Ja, men backup. Backup. Ja, jeg ga han alt for mye lønn, men I don't care, altså. Ryerson, det. 75. Åh, så er han 75 da, når jeg har 76 rate, altså, som er yngre. Bra av meg her. Ja, men dybde, ikke sant? Jeg trenger egentlig en midtbane også, men det får ikke jeg tak i nå. Den neste generasjonen, de største talentene i 2024. Havels, Kuran, Nesevic. Skal jeg bare hente en av de da, liksom? Dragomir. Jeg vet ikke hva jeg driver med her, altså. Det er et greit bud. Nå gjør jeg noe dumt her, sikkert. Jeg prøver å få tak i en backup midtbane her. Ja, men jeg hentet en. 71 rate da, backup SM. Du, den tar jeg.
føler meg ikke klar for PL i det hele tatt. Nå er vi ferdig med overgangsgreiene her. Nå er overgangsvinduet ferdig. Jeg har 93 i rating, så noe gjør jeg riktig her. Mulighet for omskolering av Ryerson. Boom. Nå er han høyre bekk, ikke sant? Så skal jeg ta den matchen mot Bournemouth, og så er det seier da. 3 poeng. Vi trenger en 3 poenger i Premier League, takk. Ja! Scalvini, my centerback med skjorta ned i shortsen. Botheim var 74, så det hadde jo ikke vært helt optimalt da. Strand Larsen, 76. Jeg tror vi gjorde bra signering på spissplass, ja. Men her er squaden som skal ut i PL da, i hvert fall. Det er ikke helt optimale tilstander, men så lenge vi overlever, så er jeg fornøyd. Eva Nilsson, Carey. Carvalho, Carey. Så må gutta bare gro litt her. 4 nordmenn. Nei, 5 nordmenn er klar for PL her. Se, så har vi 1, 2, 3, 4, 5 nordmenn på benk. Se, nå kommer jeg til å gjøre det norske landslaget en veldig god tjeneste også. Jeg kommer til å utvikle de norske gutta til å bare bli syk. Jeg er ganske overrasket over hvor bra han Holm har blitt, altså. Se han keeperen vi speidet på, Eskil Mo. En en-star speider fant han bassen her, altså. 20 år, 76 rate av keeper. Aldri undervurder en-star speidere, altså. Jeg har ikke troa på at vi skal overleve PL i det hele tatt, faktisk. Jo mer jeg bare ser på laget her, så har jeg ikke litt troa engang. Men det får vi ta neste gang. Så! Tusen hjertelig takk for å se på. Hvis du likte videoen, klikk en like. Abonner om du ikke har gjort det. Så med det, så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais.